ska få kyla över. Tre kanske. Ja, tre. Ja. Ja. Sista kast. Det är viktigt med lång kast. Jeg tror det er rett. Se, se, se. Oi, oi, oi. Se stanga. Igjen. Bruker stang som tåler opp til 20 gram, er det det? 28 gram, ja, og 0,06 i sene. Ja, 0,06. 0,06 i sene. Har du lett sluring på, eller brems? Her kommer den her. Du jobber veldig godt med stangen, gir du. Fin fisk. Ja, tre. Tre, ja, ja. Han er blank. Ja. Oi, hør! Å, oh, der ja. Flott. Tar den i skjerten, du. Det blir nummer 6 dette der da, Sasa. Det er enda i vann. Tenk på det. Fy fader. 8 turer og 6 fisker. Det blir spennende å se om den sitter på den her første kroken eller andre. Jeg tror det er kroken. Ja. Sitt på andre. Ja. Lett for å gjøre det. Over tre. Ja, han er over tre. Ja, var fin. Vil ikke inn. Der ja, så flott. Nok nærmere der. Oi, oi, oi. Fin fisk. Er ikke kjei enda. Nå kommer den. Tøft. Han henger etter nå. Han hadde ikke meldt rundt tre, tror jeg. Der ja. Oi, det var flott da. Ja! Gratulerer! Ja! Igjen! Og den var flott. Fy faen, hun... Fin. Så der har jeg satt skikkelig godt. Vildfisk, ser jeg.